Idun, du må våkne. Idun! Loke? Shhh, vær stille. Du må komme med meg. Jeg har en overraskelse. Møt meg utenfor og ta med kuren din. Hva det, Loke, som kan haste slik midt på natta? Jeg tror jeg har funnet stedet med eplene dine. Har du? Hurra! Jeg må skynde meg å fortelle til de andre, så glad de vil bli. Nei, vent! Det ikke sikkert at det de samme. Vi må ta med dine epler for å sammenligne. Loke, hvor du? Kommer han ikke snart da? Jo, der har vi han. Idun? Det har skjedd noe meget uheldig. Idun borte, og enda viktigere, med henne eplene, vår kosteligste skatt. Jeg trenger vel ikke si hvor alvorlig dette tapet for oss. Od, kom tilbake! Frøy, du, gå og se hva som feiler søstra di. Hei, hva med meg? Åh, mitt stakkars vakre barn. Hva det som har skjedd? Det Idun og eplene hennes. Idun? Den vima. Hvor hun med de hersens eplene? Den forsvunnet. Forsvunnet? Da skulle du ha passet bedre på kona di, din sullik! Njord, ansiktet ditt! Far! Dokker også! Vi har blitt gamle alle sammen! Ups! Han jo ung! Og vi gamle! Heisan! Hvordan det dere ser ut da? Ja, si det du, Loke! Det den gåsa Idun. Har du sett henne? Niks. Hør her du, Loke. Hvordan kan det ha seg at mens vi ser ut som furete trær i ansiktet, du fortsatt glatt som en barnerumpe? Og hva skjuler du under hodeputa? Skjuler? Jeg?
Det er Idun sjal. Hva har du gjort med det? Og eplene. Svar! Nei, det var ikke meg. Det var Kjatse. Han tvang meg til det, og det var han som satt i tretoppen forkledd som ørn. Ja, da regner jeg med at du skaffer oss Idun tilbake. Og eplene. Ja, selvfølgelig. Ta falkehammen min, så går det fortere. Psst, Idun! Loke, har du kommet for å redde meg? Hvor ble du av? Vi mistet hverandre i skogen. Hvor er Kjatse? Han er ute og fisker. Kom, vi må skynde oss. Pappa, äpplet virkar. Så nu är borta. Helt borta.